Ja vel, det fortsetter denne jakten i Sola kommune med kameraderiet som vi hadde livst. Og nå er vi ved på et annet tema, det er landbruksjord. Det hadde jo jeg oppe i 2015 med Nasjonen. De var oppe og skrev flere artikler om dette og ja, hvordan dette foregikk her i Sola kommune. Med Stangeland og de kjøpte opp og la under seg og alt det der. Og med tilleggsjord og naboer som drev fikk ikke kjøpe det. Jeg har jo en annen sak også på det. Men det er oppfølging da til 2015. Så har jeg en kompis, og han heter Trond Joa, og han er opptatt av mye av det samme som meg når det gjelder landbruksjord, at det skal konkurrere på like vilkår. Og vi vet to forhold her med der, så den der garen til Tommy Slangeland som var kjøpt. Det var jo den han som hadde han Hellestøen som leid den jorda i alle år og mistet hele driftsgrunnlaget sitt. Og når den garen der kom for salg, så fikk jo ikke han Hellestøen være med by på han en gang. Og da var det noe med priser. Og husker du, Trond, hvordan det var? Nei, men jeg glemmer ikke hva noe at det var i grunn. Om det var avtalt en pris eller forespeilt en pris eller et eller annet sånt, så det ikke. Om de ikke fikk en konsesjon, eller om det var signal på at de ikke kunne få konsesjon på det beløpet eller et eller annet. For dette, i første omgang, det ble jo omtalt i Nasjonen i den tiden, at det var Olav som skulle kjøpe den jorda også, eller konserndirektøren. Men da sette Sola kommune fødene ned, nå var det nok. Så trekte de det, og dette er omtalt i mening Nasjonen. Og så ble det da sånn. Så jeg hadde en stor gare på hva det er, Orre, ikke det? En svære gare kona er fra. Så han skulle kjøpe dette her da, og da er det der klart det at den vanlige bonde, han klarer ikke å konkurrere med pris på landbruksjord når du har et stort entreprenørfirma. Du kan ta ut penger og du dyrker det opp med firma sine maskiner, du bygger og trikser og mikser med skatt og dette her. Og da er det jo hvor er skattemyndighetene i sånne tilfeller. Da har du noe dette med skatten. Ja, det er jo, hvis det er tilfelle at det er avtalt en, ja, tenk et bare til, jeg har ikke noe forhold til noe tal, men hvis vi sier 10 millioner, hvis det er avtalt en handel på 10 millioner, og så får en beskjed fra myndigheten at de kan ikke akseptere mer eller 5 millioner for den garen, og så går handelen ennå, da lukter det som regel at det er noen penger i flyt en annen plass. Om det er aksjehandel, eller om det er byte av hytte, eller et eller annet, så er det i hvert fall omgår regelverket. Og da er det jo, da er det litt løy at skattemyndighetene sitter bare rolig og kikker på det her, han ikke tager tak i det, hvor det virkelig kunne være så større beløp å hente. I stedet henger seg opp i, Om en gjerne har bommet litt på kvittering eller et eller annet, så de har 10 kroner hentet i skattepenger, da er de på ballen. Men hvis det kan være millioner tjener eller unndragelse fra staten, da sitter de stilt i båten. Det er litt merkelig. Men, ja. Jo, men det er jo en naturlig forklaring. Det er det som er problemet med kameraderiet. Kameraderiet her i Sola kommune, det er ikke vunnet med alt. Det har de gjort i mange år. Det er jo omtalt i Solabla på 90-tallet, men det har drømt av høytarko som ble bygd da, det har aldri vært høy inne, men så det, alle vet jo dette. Og vi har jo et annet også forhold på Sola, der på tidligere Hestegaren, der med Stangeland skole. Det ble jo også en av kameraderiet i Sola som kjøpte en gar, og husker du hva pris det var avtalt der, var det? Kan det være 10-14 millioner eller noe sånt, noe tror jeg, ja. Endret opp med 7-8 eller noe? Ja. Så det er klart det at når du går inn i en avtale på et høyt søv, ikke for konsesjon, så er mange kreative måter om regelverket der. Og det er et måte, i hvert fall det de trikser med firma. Altså, de har så mange, sånn som Stangeland Group, de har jo 75 firma, det er han i styreleder i eller forhold til et eller annet sånt i Følgeproff. Og der kan du bare, dette er firma, føre penger, altså. Har du et firma som går godt, så kan du føre over penger internt uten å betale skatt til et datterselskap eller et underliggende selskap. Så kan du selge dette selskapet da, til for eksempel en som har selgt en gar,
så får han hånd om dette aksjeselskapet og kan da ta ut det er nok så jeg vet ikke detaljer hvordan de gjør det, men det er en måte, ja, de kan få ta ut aksjebytte og da betaler de lave skatt på dette aksjebytte, og så kan de selge firmaet tilbake igjen til avtalsspill. Jeg vet ikke helt detaljer hvordan de gjør det her, men det er i hvert fall veldig mye penger som er ubeskattet, altså et firma et firma altså, si at du eier et firma, et AS, og du ikke tar ut pengene, så det er ikke skatt i firma lenger. Da er det, og du kan også føre pengene over dette selskap uten det skatt eller noen ting. Det er først når du tar ut utbytte, da kommer skatt. Sånn at eiendomsskatt, da kjøper de eiendom med ubeskattet midler. Så eneste skatten de får, det er at de egentlig så skulle, jeg vet ikke helt hvordan det virker det, men jeg er ikke skatteekspert, men det er i hvert fall noe skattesnusk der, at han som får jorda, han bruker firmaet sitt på opptjente penger fra et AS, og han som kjøper jorda, han får ta ut disse pengene, og de er kvite da, og han betaler kun sånn utbytteskatt, eller hva det er, av det han teker ut. Så det er mange måter å lure systemet på. De er veldig kreative. De ligger alltid et hoved før myndighetene. Hvis du har et AS, og en aksje verer 100 kroner for eksempel, så selger du en aksje til den her du gir en annen handel med for 1 kroner aksje. Kan de føre deg 99 kroner, så tap i det AS-et da. Ja, det er det. Selger en aksje nå. Ja. Rett og slett har en skatteavdragelse der, før at han har opsjonsavtaler for å kjøpe igjen det her aksjen for 200 kroner for oss. Hvitvasker skal pengene i handelen egentlig. Ja, det er i hvert fall veldig snudig, for det er, vi har veldig mye revisorer, og jeg drev AS i 2006, og jeg har hatt så mye hekken med disse revisorene. De er så redde de skal gjøre noe feil, og er det noen som har gjort noe feil, så får jo jeg, så får du revisorene også redde de skal gjøre noe feil. Men det er tydelig at noen revisorer er nok mer pløktefulle enn andre, for noen revisorer lar nok mye sjåst i middelfingrene. Og vi har jo et ærger revisjon, så har denne gruppen en del av. Så jeg vet ikke hvordan den revisoren er jeg, men erfaringsmessig så er det veldig strengt dette her, for revisoren kan miste godkjenningen, eller hva det er for noe, så de er ansvarlige, og jeg vet ikke helt hvordan det er, men det er klart det er at oss små, heldig på å dvele på, jeg vet jo når det er at jeg holdt på med disse advokaterne mine, jeg prøvde meg på i 2015, og trodde jeg skulle få utgiftsføre en del, for det handler jo om driftsbygning, det handler jo om lokalen mine, og da gikk det jo egentlig privat, det var en privat avtale, men det var Arvid Gimra AS da, så hadde disse lokalene driftsgrunnlaget mitt utifra. Og jeg mener det at jeg trodde jeg skulle utgiftsført det, men nei, det var privat, og både moms og skatt, det fikk jeg, ja, måtte, ja. Og jeg vet at disse store firmaene, de har så mye advokater, og normalt at det der klarer ikke revisorene å fange opp sånne ting. Hvilken tid bruker konserndirektøren advokaterne for å berike seg privat, og hvilken tid bruker han advokaterne for å berike firma, eller forsvare firma, rettere sagt. Så det er jo ikke enkelt for revisorene å fylle med på dette her greiene. Men at det er mye snusk i kameraderiet, det vet vi. For hadde skattemyndighetene vilt, så hadde de gått inn og begynt å kikke, for de er veldig dyktige når de kontrollerer oss, og rekner på diesel, litre og priser, og privat og alt sånt. De er veldig dyktige da, for å ta oss vanlige. Men er du inne i kameraderiet, eller i gutteklubben grei, eller hva det er, så kommer de unna med det beste. Hvis du har et eller annet sak du holder på med kommunen, noe uoverensstemmelse med et eller annet, så finner du ut at jeg må ha advokat. Så kan du ta en advokat, så viser det seg at han har 99% av lønnen sin ifra kommunen. Og så har han 1% ifra private rundt omkring. Tror han en får en rettferdig behandling i alle tilfeller? Eller vet advokaten litt for godt hvem han tjener mest penger for? Veldig godt spørsmål. Jeg opplevde jo dette med advokater da i 2015, når de tippte steiten, ikke meg, i mai måned da. Så måtte jo jeg ha en advokat, eller jeg tror det var før jeg begynte liksom å få advokat, men det var faktisk alt ingen advokater i Rogaland som jeg treffte, som ville ta i mine saker så lenge jeg hadde med Stangeland igjen. Da hadde jeg takket nei,
De ville ikke, fordi de hadde forhold med Stangeland. På en eller annen måte, så de har jo 72 firma, og så disse innvevt her i Rogaland, at derfor så endte jeg opp, jeg måtte bruke John Christian Elden, helt tilfeldig, så var han i Rogaland på den tiden, og det er når den tippte steiten, så derfor kom jo han ut, han har bildet med steiten også, men han tok saken, og gjorde ikke så voldig mye ut av det da, men han gjorde det litt han kunne, og fikk dokumentert, og kalte dette her for Donald Duck. Olav var kalt for Donald Duck. Så og det ble jo også gjengitt nå i februar i 2020, at da var milliardærer ikke som andre, da han stod lettere og gjorde meg og skulle fikse på denne avtalen for 2015, og da han likte ikke det han ble kalt for Donald Duck. Men han er jo, han er verre enn Donald Duck, for Donald Duck tror jeg ikke er straffedømte voldsforbryter, som jeg kaller Olav for. Han er dømte nå i 2021 for 11. for krenkelse av meg, der jeg krakk fingeren, og han fikk jo hele 5000 i forelegg for dette. Dette var jo også omtalt i Aftenbladet, han skulle jo gå for 10, men på grunn av lange saksbehandlingsfeil, og om det var han der gutteklubben i politiet, så gjorde dette, det vet vi ikke, men det var i hvert fall veldig snotig den gangen der, for det at det kom ned 3 politier til meg, og Olav nektet å forklare seg, og han ble da innkalt etterpå, og forlangte å da få en lokalpoliti som kjente saken. Og ganske riktig, han fikk han her kameraten, eller som kjente saken, er jo rettere sagt, og han tok avhøyre, og dette var da, hendelsen skjedde 29. juli, og dommen falt i november i 2021, hvis jeg ikke husker helt feil. Så hva for politiet skulle bruke en så lang sak, det også lukte veldig for meg. Og det er jo grunn av at jeg hadde erfaring med Sola Lensmannstor i 2014, og nå i 2020, og dette her med denne her masserapporten, så Rogan Gjenvinning har betalt, så sier jeg det til han, eller vennen til Olav, eller som kjenner til saken, så Olav sier det. Så bruker Olav sin ord, han måtte ha en som kjente til saken. Og da sier denne herren, politimannen herren, at nei, det var ikke straffbart for Olav å betale, eller for Rogan Gjenvinning å betale en prøve. Det var ikke kriminellt, det var ikke straffbart. Ja, men sier, han har jo hevnmotiv. Etter den straffen, den 29. juli, sier han dette i desember, noen måneder etterpå. Så han har jo hevnmotiv, da, sier jeg. Ja, nei, det... Men politiet vil ikke gå inn i saken. Politiet gjør ingenting. De springer etter meg. Men en gang jeg mener jeg har brutt et besøk som burde gjort noe, men når kameraderiet gjør noe og stiller spørsmål om noe, så er det privatsrettslig, og det er ditt og det er datt. Men det er ikke det noe de heter. Du kan... Mange blir dømte for... hva er dette? Ikke en jury, men... indisier. Indisier ble jo veldig mye brukt. Folk ble dømte til fengsel med indisier og alt sånt noe, men... Dette med indisier, det er vist ikke med lov private å bruke. Det er vist bare politiet som kan bruke indisier. Vi har veldig sterke indisier, men politiet vil ikke ta i det engang. Men de holder på å ta i mye annet. Det tar de. Men når det gjelder økonomisk... Altså jeg har sagt til politiet at dette har vært et økonomisk organisert kriminalitet. De begynte med 2014, men politiet lukket øynene. De vil ikke se det på den måten der. Nå har vi holdt på i 8 år, og... De gjentar seg. Politiet gjør ingenting. Ja, litt gjør de da, men det er så vagt at det er til spy av. Så jeg prøver jo med dette jakten som jeg holder på med nå, så prøver vi jo, hvis ikke politiet reagerer nå, så vil vi dokumentere hele saken og få den belyst i et annet politidistrikt. For det at vi er fryktestygt at sterk mistanke at... Mye av politiet her i Rogaland er faktisk en del av kameraderiet. Sånn er i alle fall det inntrykket jeg sitter igjen med i dag. Men den hørende prøven som du snakker om, som jeg tok her, ja. Skulle inneholde spor av asbest? Ja, to av 6 prøver hadde asbest. Ja. Er det noen dokumentasjon på at den er token til deg, eller den tok en annen plass? Nei, vi må jo bare ta det til Sola kommune, så har gitt ut den... Sola kommune har gitt ut den... Nei, de har bare fått et dokument, de som er slettet. Og så har Sola... Hva er det som tok prøven, da? Det vet vi ikke. Nei.
Men Sola kommune har gitt denne prøven ut til NRK Rogaland, og det har gitt den ut sikkert til TV Vest. Den kan være togge med gammel tetten på seler, for det du vet. Ja, jeg vet jo ikke hvilken pleier den en gang. Det kan være fiktivt hele greia, men... Ja. Men det var jo et advokatbrev fra han advokat Flemming, han som driver med konkurser og bobestyrere. Han, det er jo det de skulle slå med konkene, at de skulle få så mye mulig, og så mye kostnad, at jeg skulle gå økonomisk justismord. Det så jeg med en gang at det var, og det var jo Stangeland som stod bak, han skulle jo ordne dette. Så vi har ikke noen flotte titler, noen av oss, men vi ser nok mer av det de aller fleste, for vi har vært... Jeg har flotte titler, jeg er enkel. Ja, det er jeg også er enkel. Enkel, ja, det er enkel. Enkle folk, enkle er ofte det beste. Ja. Så dette er bare en del av det, det er så mye her i Sola, at så vi får en begynnelse i alle fall på dette her, Anna. Så får vi ta litt etter litt, og så røyker jeg de ut. For de mørke kreftene, når det blir kastet lys på det mørke, så klarer ikke det mørke hjemme seg lenger. Og sannheten, den går med små skritt. Og en løgn, den husker du ikke, men fakta, det husker du ganske godt. Og det er du et bevis på i dag, at du gjenforteller den der fortellingen som gjorde tidligere nå i dag, at fakta er fakta. Det blir akkurat likt. Er det løgn, så forandrer du på ting hele veien. Det får være nok i denne saken.